Jeg kan jo si noe om fiske med langedrag da. Det er jo ganske mange forskjellige navn på langedrag, altså amerikaner, surlis, marklokker bruker de mye i Trøndelag. Konvoi, det er jo egentlig en abul langedrag, det får noe så være. En styrefinne foran for rett og slett å sørge for at ting ikke tvinner rundt og rundt for å holde ting på rett kjøl. Og så er det da disse lokkeskjene, det er jo akkurat samme prinsippet som, som en røyeblink man bruker på isen. Her går i kobber og rødt, det er, håper å si, fine farger. Og så er det da, hvis vi ser bort fra det kameraet her, så bruker man da en senestump på, ja, der strides de lærde. Noen sier 30 cm nok, andre sier sånn 75 cm. Nå bruker vi litt lenger fordi vi bruker da dette kameraet her. Men vi kjører i hvert fall en enten enkelkrok eller treblekrok. Noen ganger med en sånn spinnerglow, en sånn liten lett spinner, andre ganger uten. Og kjører da på, man kan bruke mark, man kan bruke maggot, man kan bruke myrart. Jeg har kjørt på en liten beta, den er selvfølgelig borte nå, med atraqua også. Som lukter litt ekstra, for det er ikke så mye lukt i maggoten egentlig. Og dørger dette her sakte, det skal gå i altså, mellom en og to knopp, bare så vidt skjene går rundt røya, vi har ting sakte servert. Og det gir ganske mye motstand i vannet, så vi bruker da en forholdsvis kraftig stang, og mener snelle er jo kraftig overdimensionert. Men det er televerk på den, og det er en fordel. Ofte så har man mellom 20 og 30 meter snøre ute. Si man bruker 25 meter, så har du et ganske greit utgangspunkt. Det man også kan gjøre, hvis man vil ha langedraget til å gå dypere, kan sette på hempe i hølet her, og henge på et søkke, så det kommer seg litt dypere ned. Eller så går det også an å hempe på en sånn snap-on diver, en sånn liten paravan man bare klipser på scenen foran langedraget, som da sørger for at dette her drar seg lenger ned. Uansett, kjør sakte. Det er mantra når det gjelder røye, at det skal gå ganske sakte og rolig. Og finner du en fisk, røye ofte stimfisk, så kan det lønne seg fortsette å fiske i samme område. Nå er vi på en fjellsjø, her er det ikke noen stangeholdere, men vanligvis så ville jeg lagt stanga i en stangeholder. Så stanga peker da rett ut, altså 90 grader ut fra båten og ganske flatt med vannet. Ikke pekende opp i himmelen. Hold den rett ut, rett og slett for å få spredd snørene hvis du bruker to stenger. Slipp at disse snørene går i hverandre, det blir et helvete hvis langedraget går sammen sånn. I tillegg så får du også litt, altså røya er ganske løs i kjeften, ganske myk i kjeften. Så man vil rett og slett ha litt mer av toppen på stanga som kroker fisken. Veldig artig, sosialt, enkelt fiske. Her kan du ta med, håpe og si, mor og far og søster og bror og unger og full rulle. Alle får fisk på dette. Det er egentlig bare å få ut langedraget 25-30 meter bak båten, kjøre rolig av gårde. Og vente til det napper, plukke stangen rolig opp, ikke noe poeng med noe tilslag å røske til. Når du har de der, altså vi bruker en sånn Owner Mosquito-krok, den er nåleskarp, altså den går rett inn i kjeften på fisken på første forsøket. Så det er ikke noe vits med tilslag, ofte så drar du bare da kroken ut av kjeften på fisken i stedet. Så plukk stangen rolig opp, kjør fisken pent og forsiktig. Den der var så liten så jeg trodde den hadde dette av. Og så har jeg vippet den inn i båten, men ellers så er en langskaftet hov en fordel. Langedraget er ofte ganske lange, med slep og greier, fort halvannen to meter. Og da er det greit å ha en langskaftet hov. Gjerne litt dypen, for å få landet fisken. Så, ja, man trenger ikke å gjøre det så veldig vanskelig. Det finnes langedrag i alle mulige forskjellige, håper jeg å si, former og farger, og kombinasjoner av forskjellige farger på skjene, og i det hele tatt, det er så mange variabler. Jeg bruker et eller annet jeg har tru på. Men selvfølgelig kjører du med flere stenger, så vil du kanskje en dag finne ut at det ene langedraget funker bedre enn det andre den dagen. Og da kjører du kanskje litt mer på akkurat den fargen den dagen, mens neste dag så kan dette her da snu seg. Og situasjonen være en helt annen. Her er det igjen fem maggot. Jeg skal kjøre på en 3-4 stykker til. Jeg kjører en kombi av rød og hvit. Det er farger som går igjen i røyas gytedrakt. Røde finner med hvit finnekant, så da kjører jeg rødt og hvitt om hverandre. Men du skal ha på en del maggot. Ofte så går det med smånapper og napper og napper og napper. Jeg kjente fisk her i stad. Typisk røya går det smånapper av maggoten før den ordentlig da tar og sitter. Så ha på nok maggot. Dette er en størrelse 6 krok. Ikke så veldig diger. Det er litt sånn her ved pekefingerneglen min. Ikke så veldig mye større. Noen ganger så bruker vi trebler, og der er vi størrelse 10 og 12 og sånt, og pakker på en 2-3 maggot på hver krok. Så vi skal prøve litt ymse, men nå er vi i hvert fall i gang.